Reflektert litt over hvordan psykiatrien og hvordan andre mennesker som ikke egentlig tilhører psykiatrien, hvordan de møter mennesker som har traumatiske opplevelser, som i det hele tatt har noen opplevelser, som bare forteller en historie uten at de må bevise at det og det skjedde. Jeg tror at mange mennesker har lært, eller de ville være psykoanalytikere, hele gjengen. På måten man svarer på, så vil man på en måte psykoanalysere eller møte mennesker med en type profesjon, en sånn ønsket å møte mennesket med en type profesjonalitet. Så man kan sitte i en sånn normal setting med venner, familie eller hvem det måtte være. Og så er det kanskje en eller annen som har et eller annet som bærer på, eller som er litt vanskelig, som for noen synes å virke litt sånn rart. Men man sier altså til vedkommende 'Jeg forstår at du føler det sånn', eller det som er verre, 'Er du sikker på at det var det som skjedde?' 'Det er ikke bare noe du føler skjedde.' Og sånne svar, det har jeg inntrykk av at man bruker terminologier som man anvender i psykiatrien. Og derfor folk møter helsepersonell, så kanskje det er stort sett helsepersonell som gjør sånne blundere, vil jeg kalle det. Jeg har møtt lærere og andre som ikke nødvendigvis har den innfallsvinkelen. De er mer på i forhold til det å vite hva konkret. Jeg møtte f.eks. et menneske som jeg fortalte litt av min historie, og vedkommende virka genuint interessert. Og det gikk veldig bra. Den samtalen var fruktbar. Det var noe jeg kunne snakke om, og så var det noe vedkommende kunne snakke om, og da hadde vi en type gjensidighet og likeverdighet som var ganske interessant. Men når du blir på en måte psykoanalysert, hvor folk sitter og hører og er veldig påtatt engasjert og veldig sånn veldig intenst på øyekontakt og sånn, og nikker og sier, og så sier de liksom svaret, 'Er du sikker på at det er ikke bare det du føler?' Og jeg skjønner at det er din virkelighet, og jeg forstår at du kan oppleve det sånn. Og det er hva jeg vil kalle en type hvis profesjonelle gjør det. Folk som jobber innenfor psykiatrien. Alt fra sykepleiere, hjelpepleiere, leger og psykiatere, eller hvem det måtte være, mer i en profesjonell setting, så tror jeg ikke de vet egentlig ringvirkningene av det. Også har mer den gemene hop, for å si det sånn, da, forstått at de spørsmåla der er egentlig veldig, veldig De er ikke forskende spørsmål. De er ikke noe Altså, folk som stiller det spørsmålet, er ikke ute etter noe bestemt svar, annet enn en bekreftelse på forsiktige antagelser om at dette er egentlig bare din virkelighet, isolert fra all annen virkelighet, som vil bevise og fortelle noe helt annet.
Når profesjonelle gjør det, kan sitte hos en psykiater for eksempel, og vedkommende sier ja, jeg forstår at det din virkelighet, så det et eller annet som da har man på en måte mistet kontakten med sin egen virkelighet, altså den virkeligheten at en pasient kommer og forteller sin historie, til at man kan ha noe mer fruktbart å bringe inn i den den pasientens eller klientens refleksjoner. Jeg vil tro at det å ta utgangspunktet i hva vedkommende sier det mest interessante, nyttige for begge parter. Hva det som skjedde? Bare spørre, hva skjedde? Nå har jeg en hel masse ord og greier her, det mine egne ting og min egen realitet, for å si det sånn. Men folk som seriøst tar utgangspunkt i en historie, og jeg vil jamføre det med barn. Jeg har jo tre barn, ikke har hatt, men har tre barn heldigvis, og de kommer jo fra skolen, og så forteller hva de har opplevd. Og noen ganger når de gråter og ikke, synes å ikke ha det bra, så blir det jo helt tullet av meg. Men det det faktisk mange som gjør. Å fortelle barnet indirekte at ja, men dette bare sånn som du har opplevd det. Hvis vi spør andre som har sett det, de vil jo si noe helt annet. Og det en brutalitet, det er et nytt overgrep. Barn som blir møtt på den måten, for det første en avvisning av vedkommendes beskrivelse. Det at jeg sitter som ikke har opplevd en situasjon, og overprøver og betviler, ikke minst betviler, og sette spørsmålstegn ved vedkommendes fortelling. Det det ene. Og det andre at jeg som vedkommende velger å komme til og søke hjelp hos, eller trøst, eller forståelse, kommer med den blanke avvisningen som dette egentlig innebærer. Så de som jobber i en helsesituasjon, de som foreldre, å møte barna med en sånn type psykoanalytisk respons. Og det jo ikke engang altså i virkeligheten så det bare en distansering fra hva vedkommende sier. Det en sånn det en distansering fra hva vedkommende sier, og det en avvisning av at den historien der sann. Jeg ikke så opptatt når jeg hører noen fortelle om noe, så har jeg jo begått den feilen selv. Det jeg skal være den første til å innrømme det. Jeg har jo prøvd på forskjellige innfallsvinkler når folk forteller en historie. Men da virker det som at man har fendret ut. Så i det daglige, i folks omgang med hverandre, så det faktisk noen som gjør den blemma av å betvile hva vedkommende har fortalt, historien. Og så sier vi at historien din. På hvilken måte skal den historien bli min hvis den blir avvist av den kanskje jeg har valgt å fortelle den til? Så mennesker som har en sånn respons vet ikke konsekvensene av at man så til de grader avviser både det å kunne fortelle noe som kanskje dypt personlig, men også at tilliten og forholdet kanskje brytes med det.